Det er et hus der døra åpner seg og lysene skrur seg på når det blir mørkt. Vi koder sånne mikrobiter til, og så jobber de sammen, så når denne blir mørk, så forteller han de andre at de skal åpne døra og slå på lyset. Det er veldig kjekt. Disse åttendeklassingene får prøve seg på et unikt opplæringstilbud. Gjennom Jærmuseet og Slakthuset får de prøve seg på fag og tema som setter kreativiteten i gang. Vi prøver å lage det tverrfagligt. At det ikke alltid er, nå er det ikke, det er ikke matte nå liksom, nå skal vi bygge et eller annet, og der trenger vi både matte og naturfag og alt noe sånt, så vi får et faglig tilbud. Så det er per definisjon tilpasset opplæring for elever i kanskje den øvre delen av skalaen, eller som i hvert fall er potensial for å gjøre det veldig bra på skolen. Akkurat nå holder de på å lage T-skjorte, der de da har programmert noen kule mønster og driver også vinylkuttet trykk som skal være på T-skjortene sine. Vi holder på å lage sånne forskjellige figurer på PC-en, og så etter det så printer vi det ut på å lage det på sånne T-skjorter i forskjellige farger og sånn. Jeg synes det er ganske kult egentlig, og så er det ganske tøft at de har det på hver onsdager, så folk kan komme og holde på med dette. Noen av elevene som har det vi kaller for stort læringspotensial, kan i verste fall dette ut av skolen, for de mister motivasjonen, for ting er for enkelt. Så noen av disse elevene får tilbake igjen motivasjonen sin for skolen. Jeg synes det er ganske på en måte, gøy måte å lære på, for det kan du trenger litt videre liv også, hvis du skal jobbe litt med det. Og ser dette kjekt ut, kan du oppleve det samme i høstferien. Da åpner nemlig et lignende tilbud for enda flere. Da har vi en litt annen målgruppe. Vi har satt målgruppa til å være fra 4. til og med 7. klasse. Det er jo de som på en måte kanskje trenger et tilbud i høstferien. Det er mange unger som ikke helt finner en hobby i det vanlige foreningslivet, og at det er gøy å holde på med litt sånne ting, og så kanskje litt å ufarliggjøre det også, som handler om teknologi, at liksom noen tenker, å herregud, du må være superflink i matte, kjemi, altså du må liksom, at det er de skoleflinke, men det handler vel så mye om nysgjerrighet, tror jeg. For meg så gjør det i hvert fall det at unger har lyst til å prøve og teste litt grann, og vi lager smell og bomber, lavalamper, vi skal ha stinkbomber, vi skal lage slim, vi skal lage is, vi skal finne fingeravtrykk, vi skal gjøre veldig, veldig mye gøy.